Jeg er Thomas Dømles, og jeg jobber i Atea med IT-sikkerhet. Nå skal vi snart ha et sikkerhetsseminar i Tønsberg, hvor vi samler hele BTV. Vi har veldig mange spennende tematikker, blant annet så viser vi hvordan du, på bakgrunn av det du har delt av informasjon, lett kan bli hacket. Dette vil du ikke gå dyp av. Hei!